Godt forsvarsspill. Ble aldri noen farlig sjanse. Nå det skummelt. Der Rokkeløkka igjennom for Raufoss. Kommer skrått på mål. Thomas Selin, hva gjør du der? Du slipper den mellom beina. Det 1-0 til Raufoss. Rokkeløkka skårer det målet som etterlyst på Melås. Det feil ende. 54 minutter spilt. Raufoss mot spillets gang I andre omgang. Det Moss som har startet best, men dette var en kalddusj, Tim. Definitivt. Bortsett fra Rocky Lekai som tar det frisparket helt strålende. Og der jeg redd denne kampen avgjort. 75 minutter snart spilt. En markeringssvikt I Mosseboksen.